Tror dere at vannet en lyddemper for den forbannede, usmakelige dritmusikken dere spiller på volym 1000? Jeg bare skrur opp volumet siden vi I skogen. Smart! Kult! Jeg elsker musikk! Yeah! Ett, to. En støvel og en sko. Connected. Så dere koser dere, ja. Men tror dere at dere helt alene her I skogen? Har dere sjekket? Om det telt en barnefamilie I området? Eller om det et kjærestepar som prøver å feske seg en middag I ro og mak? Tror dere at vannet en lyddemper for den forbannede, usmakelige dritmusikken dere spiller på volym 1000? Tror du det? Du med den røde lua med prislappen på som åpenbart aldri har vært I skogen før. Alt og alle, dyr og mennesker I flere mils omkrets kan høre dere. Og hvis dere absolutt må spille musikk, så spill den her rolige, deilige jazzlåten som jeg og to kompiser lagde på 80-tallet. Kost dere på telttur. I'm seeing rainbows in my skies and I can't analyze why I fantasize. Vis hensyn I naturen og ikke påfør alle I skogen tinnitus.